Sånn det er per i dag, så må en ha ett år i psykologi for å komme inn på profesjon. Og profesjon er da 5 år, mens ettårig er egentlig 1 år, men de aller fleste må gå 2 år for å komme seg inn på profesjon. Fordi en må ha A i snitt for å komme seg inn, og det er ganske vanskelig å få. De aller fleste greier ikke det første året. I fjor så var det kanskje 3 av 250 elever som greide det på første forsøk. Så det sier litt om hvor vanskelig det er å komme seg inn. Sånn det er for dere som skal søke, jeg tror det er 2016 de begynner med det. Så kan dere søke dere direkte fra videregående til 6-årig. Så da er den 1-årig inkludert med de 5 neste, og dere slipper å tenke på det. Forskjellen er jo at snittet sannsynligvis vil bli betydelig mye høyere. Det som er vanlig på NTNU og UiO er jo 5,6 i snitt for profesjon. En kan klare å komme seg inn på vårhalvparten med 5,4. Så det er veldig høyt snitt. Sånn det var for meg, så kom jeg meg inn på 1 år med 4,8. Det var på første inntaket. Så har du 4,7, så kan du muligens greie å komme deg inn.